Vi har vandret sammen en stund, du og jeg. Men min vandring startet lenge før du ble født. Mine første skritt tok jeg for snart 200 år siden, i et Norge på vei mot selvstendighet. Norsk økonomi ble en nasjonal oppgave. Min oppgave ble lokalsamfunnet. Å gi næring til lokalmiljøer slik at mennesker kan utfolde seg. Slik ble sparebankene skapt. Som en bærebjelke for trygghet, inntekt og bedrede kår. Å vandre på vakre solskinnsdager er slett ingen sak. Men etter sol, okkupasjonstid og et nytt verdensbilde. Et nytt Europa ser dagens lys. Nye landskap åpner seg. Høsting av naturens goder suppleres med innovativ industriutbygging. Og fiskerinæringen får en kraftfull søster i oppdrettsnæringen. Så kom vinnerloddet. Men inntil tre vokser inn i himmelen. Finanskrisen på 90-tallet, et varsel om nye tider. Vi må vurdere, vi må rådføre oss, vi må kunne se klart i mørket. Et møte mellom visjonære sparebankledere på fiskekrogen i Henningsvær vinteren 1995. De diskuterer norsk finansnæring, og hvordan de sammen skal møte utfordringene, men også nye muligheter. Hvordan utnytte sparebankideens styrke i en ny tid. Entusiasme, men også betenkeligheter. En skisse ble utformet, først på en serviett, siden i større formater. Så realisert. Sparebank 1. Bærebjelken for en trygg, sterk allianse av sparebanker i hele Norge. En garantist for sparebankenes arv gjennom to århundrer. Min arv. Slik fortsetter min vandring. Gjennom bygder, daler, byer, over fjell og langs vassdrag. For å bidra der folk flest befinner seg i livet. Bankens overskudd og fond brukes til å skape næringsgrunnlag og arbeidsplasser. Sørge for at kultur, historie, idrettslag, korps, foreninger og dugnadsgjenger fortsatt bidrar til gode oppvekstvilkår og lokalsamfunn. Ferden har vært lang, men jeg har aldri vært mer klar. Lokale, selvstendige sparebanker suppleres med nye teknologiske plattformer. Nærere folks liv har jeg aldri vært. Fremtiden er spennende. Vi vandrer sammen. Du og jeg.